den hedda ut. Skal et nytt innlegg fra Madsen, blir den hedda ut igjen i returom, og der er det en strålende avslutning, så er Arndal som tar ledelsen før vi har spilt to minutter på... Prøven en... igjen den tilbake igjen, det er Skjeie som kommer, så er det Hellum som får avsluttet. Går den like utenfor, ny god mulighet for... kommer hjørnesparket. Sikte mot Fanders på, treff halvbra. Skjedelag som har kommet, skal ikke si mer enn brukbart, godt i gang. Thomas Denja, egentlig en stor mulighet til Kulego, han står foran Madsen. Treffer hverandre, kjenner hverandre bra de toene der. Ute i returom nå, Hafstad som får avsluttet, så får den en treff, er det en Rosenborg-spiller, tror du? Mot Hellum, får den 10 av Arndalsmissen, og det der gjør den strålende, går i stolpen den. Returen fra Johansen går rett på keeper Avik. Ny stor mulighet for Arendal. Hellum, han får 10 av rom like utenfor 6-meteren. Får avsluttet. Nå da, Haidari er det. Kjem høyt på lengste. Inn, og der står Kielerich nok så umarkert. Så hedder den like over Arendal-kapten. Fortatt ned den elegant, den svenske spissen. Roar, får den, kommer rett vent nå da, videre seg på. Får avsluttet rett på Endal. Får ikke noe sånn kjempetreff på den. Skjedd på onsdag. Ny tøff bortekamp i vente for Trøndelaget. Ta med oss den her nå. Der er Hofstad helt alene, og der røker den til 3-0. Sett den enkelt motsatt for keeper. Hellum da, 1 mot 1. Har den med seg Haidari til høyre. Får Haidari muligheten alene med Rosenborg-keeper nå. Og der røker den til 4-0. Lermal Haidari. Skår assist, skår igjen i dag. Et skjedelag som har tatt to kamper allerede. Må jeg tro at det er noe. Fint ball mot Hellum. Får den avsluttet med venstre. Og gjør det der veldig bra. Går like over den fra Arnoldsby Hellum. Stor sjanse det for... Det er Haidari, ser det ut som. Det gjør det. Går like utenfor den. Emil sitt. Kjem seg rundt her da. Hammerås nå. Får den avsluttet da. Gjør det i nettveggen. God mulighet det for mens her skjer, får den tilbake igjen plana. Skjer etter Hellum. Sjømann får avsluttet nå da, og det gjør den Andreas Hellum. Går den i stolpen, det vil seg ikke for Arnoldsbissen i dag. Har flere store muligheter, skyter i stanga der. Hellum igjen, går rett i blokka den. Haidari. Det var det aller siste som skjedde. Dommeren blæs for siste gang. Det ender 4-0 til bortelaget Arendal, som tar 3 nye poeng opp på 12. Samme som Egersund, mens Rosenborg